med det at det var en av foreldrene som hadde kjennskap til dette kakesalget. Og det ble så bra I første runde, så derfor så har man prøvd enda et kakesalg dette året. Vår erfaring det at etter første runde så gikk jo det salget så glatt, så derfor så har man da nå I andre runde øket antall kakeesker per elev. Når vi har bestilt, så har det vært veldig kort leveringstid. Og det at det kommer på døra, vi slipper å styre og dra på posten. Når vi kommer hjem fra jobb, så står pallene klare. Når vi da får varene, så har jo elevene noen god tid til å få solgt før regningen til noen skal betales. Og det synes jeg noe som gjør det her veldig greit. Jeg går litt rundt I gata, og så selger og spør og liksom prøver å friste dem litt med de forskjellige typene. Jeg ringer til besteforeldre, for de pleier å kjøpe en del. Og så tar mamma og pappa med seg litt på jobben. Jeg pleier som oftest å da spørre de nærmeste I familien min. Og det pleier som oftest å holde. Hvis det ikke holder, så pleier jeg da å gå litt sånn rundt I gata og selge. Og så pleier vi å kjøpe noen selv. Favoritten min bestefars favoritter. Fruktkarameller! Sjokoladeflaren. Dobbel sjokoladeflaren. Lillebrors karameller. Den ille god. Spør. Skal dere ikke selge kaker igjen?